Jeg gikk inn til sjefen, og dette er det jeg sa. Da mine klemte fredagen som kommer før det spiller rart å jobbe da. Han bare satt der, stirret dumt på meg. L-O-L, han hadde allerede tatt seg helt. Stikket av for lengst, han logget på og fikk boka på film. Droppa opp en arbeidsdag og sjekka meg inn. Hello. Shouldn't you be working just a little at least? Not if it is in a squeeze. It's a squeeze day. They call it inneklubb dag. It's like a secret day of free. Okay. Squeeze day. It's a catastrophe for the B&B when it's a squeeze day. Bare klem deg inn på Finn og bok en reise. Hey. Du kan unne deg en squeeze day. Finn reise. Finn.no.